eine verdammte Rakete! No!
Dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må overleve. Nei, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremover, Solveig.
hvorfor. Våkn opp! Solveig, våkn opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann i kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg.
Vakten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Det lang her! Det liker noe! Bare to steder igjen nå. Der kajen. Tyskerne oppover tungtvannet der. Position verteidigen! Position verteidigen!
Tømme der. Ok, det var alle. Thank you.
Det er mer igjen. Jeg må komme inn I bunkersen. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen.
Schritt weiter!